Velkommen tilbake til en ny video. Jeg vet det har vært lenge siden jeg har lastet opp nå. Og det er jo en forklaring på det selvfølgelig. Ikke en unnskyldning, men en forklaring. Og det er jo at i og med at jeg er student, så betyr mai hektisk. Jeg har gått gjennom 4 eksamener. Jeg har gått gjennom 2 skoleeksamener som har blitt omgjort til hjemmeeksamen selvfølgelig, på 3 timer per stykk. Der mente jeg svar på en av. Jeg har også gått gjennom muntlig eksamen. Den er jeg ferdig med og har fått resultatet. Jeg fikk se, og det er jeg fornøyd med, for jeg gikk rett og slett etter bare for å få ståkarakter. Og så har jeg gjennomført en hjemmeeksamen, en offisiell hjemmeeksamen i forrige uke. I dag er det den 20. Det er jo juni, folkens! Tirsdag den 2. juni, og jeg gikk gjennom hjemmeeksamen den 28. og 29. mai. Ja, så. Den her har jeg heller ikke fått svar på, selvfølgelig. Jeg kan ta opp til 3 uker. Men ja! Vi er jo tilbake, det er jo en ny måned, eller vi er ferdige med en ny måned. Og jeg har, som dere ser, så har jeg gått ned noen plasser. Nå skal jeg se. Så jeg har tatt en screenshot av målene mine for april. Og det viser seg da, hvis jeg husker rett nå når jeg målt, jeg har så dårlig hukommelse for tiden, det er som et vakuum, vet du. 92 cm i midja. Jeg mener jeg var 90 nå. Yay! Mage 108. Der var vel 106. Som også er helt innenfor. Det synes jeg er supert. Bryst var 106. Det var også 106 nå, hvis ikke jeg husker helt feil. Og lår er på... Var det 69? Ja, 69 eller 70. Der har jeg også gått ned 2. Dette kommer opp som en sånn plakat. Nå. Ja. Så hva har jeg gjort da? Den siste måneden? Vel, jeg har vært eksemplarisk student og lest eksamen og jobbet minimalt og har trent minimalt, men det jeg har gjort er at jeg har nok en gang prøvd meg på lavkarbo. Dette er den første gangen etter operasjonen at jeg har prøvd lavkarbo. Og det har funket veldig bra. Selvfølgelig, den første tiden så mister man mye vann, altså i form av kilo. Men det skjer jo også på målene at jeg går faktisk ned, og det vises mer. Og ja, den siste måneden så har jeg vært trenet bare 2-3 ganger hjemme her. Den 15. juni så åpner treningssenteret mitt igjen, og jeg gleder meg som faen til å åpne, sånn at jeg kan begynne å trene litt styrke igjen. For jeg har en teori på at dette kan strammes inn mer enn det det har gjort hittil. Det er selvfølgelig mye overflødig hud her. Det er ikke noe å si på det, liksom. Men jeg tror det kan strammes inn mer i hvert fall. Så jeg skal prøve på det. Men lavkarbo har vært redningen min i hvert fall de siste... Hva lenge da? Siste uka faktisk. Ja, på mandagen i går så var det en uke siden jeg og Erik startet på lavkarbo. Vi hadde en liten utskeielse i helga. Det var ikke noe mye, nei, men en liten en. Der vi blant annet spist is, for det har vært så innmari varmt i helga. Det har vært så deilig. Jeg har til og med blitt brun. Jeg vet ikke om det vises, men jeg har fått farge. Rød er også en farge, og det er jeg typ bak på rumpa. Når det kommer til det her med overflødig hud, så er jeg i en prosess på å lage en video. Det krever litt å lage en video om overflødig hud, føler jeg. Fordi at jeg må samle litt informasjon. Og da går jeg selvfølgelig ut ifra det som jeg har blitt informert om. Samtidig som jeg prøver å finne litt sånn generell informasjon om overflødig hud og plastikkirurgi i forhold til hud. Men jeg har i hvert fall tenkt å gjennomføre noen sånne operasjoner. Men det her kommer i en annen video, så jeg håper dere gleder dere til det. Jeg har også fått inn noen spørsmål som er knyttet til overflødig hud, og det setter jeg stor pris på. Hvis det er noen som har noen flere spørsmål, så er det bare å komme med dem.
For denne videoen kommer ikke ut riktig ennå. Men jeg anbefaler dere å bare være tålmodig, for jeg håper det blir en bra video. Så hva består min mathverdag av nå for tida? Vel, det er mye ost. Ost og bacon og egg. Og kjøtt og grønnsaker og salat. Og sånne ting. Men i dag så har jeg spist taffelost-snacks, som jeg har hatt i mikrobølgeovnen i ett minutt. Sånn taffelost-skiva, hvis dere vet hva jeg snakker om. Som jeg hadde i mikrobølgeovnen i ett minutt, sånn at den blir sprø. Så bruker jeg det som knekkebrød. Og så oppå der så har jeg på enten spekemat, eller ost, eller noe annet godt pålegg. Masse pålegg, for å få både proteiner og allting. Og så har jeg selvfølgelig majones på, for lavkarbo går jo på det at du skal ha lite karbohydrater og masse fett. Og det er det som er med fett. Hvis du spiser nok fett, så kommer du ikke til å få noe søtsug. Jeg har ikke hatt noe søtsug i dag. Jeg hadde litt i helga, derfor gikk vi på en bitteliten smell. Men det har jeg kontrollert i forrige uke. Så kontrollerte jeg det her med å drikke Tine sin vaniljemelk uten sukker. 4,6 karbo per 100 gram, mener jeg. Og den er så god. Den er så god. Det er god å ha i kaffe. Den er god å bare drikke plain. Den er god å ha i bær, i smoothies. Den er perfekt til det meste. Så den er jeg veldig, veldig glad i. Den demper søtsuget mitt betraktelig. Og så kommer det til vekta. Vekta mi sist var... Jeg må se. Dere kjenner meg. Dere vet hvem jeg er. For dere som ikke vet hvem jeg er, da. Hallo! Jeg heter Linn Marita. Jeg har tatt en slankeoperasjon for ett år og noen måneder siden. Hei! Velkommen! Neida. Jo da, dere er hjertelig velkommen. Jeg bare glemmer det faktum at jeg går ut ifra at mine 297 abonnenter er... Det er liksom min faste gjeng, da. Men så er jeg veldig glad når det kommer inn nye. Så takk for at du er innom. Du må gjerne abonner, gjerne trykk på liker, og gjerne legge igjen en kommentar og introdusere deg selv for det lille familien vår her. Nå skal vi se hvor mye jeg veide. Ja, velkommen til en ny kroppsvideo. Dag 100,2 kilo. Ok, jeg var 100,2 kilo. I slutten på april, starten på mai. Jeg skal være ærlig og si at jeg gikk opp til 101,6 i løpet av mai. Og så gikk jeg den ned igjen ved at jeg begynte på lavkarbo. Og i dag er jeg 99,5 kilo. 99,5 kilo! Og jeg er under 100 kilo, folkens. Det har ikke jeg vært på så lenge! Jeg har ikke vært det siden jeg var kanskje 16 år da. 16 år, tenker jeg. Det var når jeg flyttet for meg selv, eller med søsteren min, og vi begynte å spise Grandis hver dag. Ja. Jeg er offisielt under 100 kilo. Det føles fantastisk. Jeg håper bare at det fortsetter sånn nå da. At jeg klarer å holde det ned, og at jeg klarer å gå ned mer, selvfølgelig. Jeg har også i løpet av mai hatt et stort behov for å oppdatere sommergarderoben min. Så i og med at jeg ble operert i mars i fjor, så klarte jeg å gå ned såpass mye til sommeren at det var lite som passet da. Eller alt var for stort. Eller mye var for stort. Men jeg kjøpte meg noen greier i fjor som jeg har fortsatt bruk for i år, men som er veldig stort. Veldig stort. Så jeg har altså handlet litt da. Jeg har handlet ganske mye klær som kommer i posten i løpet av uka her. Så det blir forhåpentligvis en innkjøpsvideo der jeg skal få Erik til å hjelpe meg å filme den prøvedelen. Altså try on portion of that haul. Dere skjønner hva jeg mener. Kanskje, mange av dere som er litt sånn YouTube-freaks, sånn som meg. Jeg liker veldig godt å se innkjøpsvideoer selv, og jeg liker å se hvordan klær passer de ulike kroppsformene som folk har. Så jeg tenkte jeg skulle lage en sånn selv, hvis dere vil at jeg skal lage en sånn, for det er alltid greit å få feedback og motivasjon og inspirasjon til å faktisk gjennomføre videoer. Så må dere bare
si at dere, «Yay, Linn, vi vil se det her!» Da gjør dere det. For jeg har i hvert fall veldig lyst til å lage den, så. Så det var den oppdateringen jeg har å komme med i dag, som liksom ikke ødelegger for mye for den hudvideoen som kommer en gang, forhåpentligvis i løpet av 2-3 neste ukene. Åh, jeg vet, det høres lenge ut, sorry. Men det er liksom det her med at det krever litt. Jeg må få litt informasjon om det her før jeg kan dele det med andre, føler jeg. Så jeg skal ta kontakt med litt folk og ja, litt sånn forskjellig. Og så skal jeg lage denne innkjøpsvideoen som jeg nevnt. Så det blir forhåpentligvis litt video. Jeg vet jeg sa det forrige gang også. Da hadde jeg lyst til å lage en hva jeg spiser i løpet av en dag. Og det gjorde jeg jo. Det har jeg fått sånn kjempebra respons på. Eller sånn, litt grann kanskje. Men jeg skjønner jo det også, for det var en veldig allsidig video. Det var en veldig kjedelig matvideo. Jeg kunne heller ha visst dere sånn hva jeg spiser. Ja, på lavkarbo er jo greit det også da. Ja, men fortell meg gjerne om dere ønsker å se en sånn type video når jeg nå går på lavkarbo. Men ja, så det her er kroppsmålingsvideoen for mai. Og jeg håper du liker den. Og hvis du er ny her, velkommen skal du være. Gjerne, som sagt, abonner på kanalen, trykk på liker, legg igjen en kommentar. Legg igjen en kommentar hvis du har noe ønsker på hva slags type video du vil at jeg skal legge ut. Og sånne ting. Jeg er glad i dag. Jeg er super happy. Det har vært sol. Jeg har blitt brunish. Og nå skal jeg ned og legge meg i sola igjen. Uten solkrem da. Men jeg snakker ned ikke av med. Men trooper. Nei, vi må ta vare på hunden vår, folkens. Jeg skal sette meg i litt grønn i sola. Og så skal jeg inn og male litt. Og ja, ok. Ja, nei, nå babler jeg bare. Men takk for at du så på. Vi ses snart igjen. Og ha en fin dag i sola, hvor du nå er hen. Ok? Kos deg. Ha det!